Hei, jeg heter Bente Flygen og virksomhetsleder for idrett og friluftsliv. I dag jeg stolt og glad over å kunne presentere for dere temaplan for fysisk aktivitet, idrett og friluftsliv. Den har kommet til i samarbeid med veldig mange andre, og i dag skal vi gi dere hovedtrekkene gjennom en presentasjon. Håper dere liker det, og så gleder vi oss til å høre deres innspill i høringsperioden. Dette var askerbøring Sondre Oddvold Bø i fantastiske naturomgivelser ved Semsvann i Asker. Sondre både Norges og nordisk mester i kunstløp. Så hvorfor trenger vi en plan for fysisk aktivitet, idrett og friluftsliv? Jo, alle innbyggere skal ha høy livskvalitet gjennom aktivitet, fellesskap og mestringsopplevelser. Det skal utvikles arenaer og infrastruktur for fysisk aktivitet, idrett og friluftsliv. Og det skal være likeverdige og forutsigbare aktivitetstilbud til innbyggerne i hele kommunen. Hvert minutt noen aktive. Samtidig vi totalt sett ikke aktive nok. Halvparten av dagen sitter seksåringene stille. Og kun 50% av ungdom oppfyller de nasjonale anbefalingene om fysisk aktivitet. Anbefalingen for barn og unge 60 minutter aktivitet daglig. Kun 1/3 av voksne aktive nok, og de eldre over 65 år minst aktive. Aktivitetsnivået synker drastisk med alderen. Så hvor fysisk aktive bør vi være? Fysisk aktivitet ikke kun mosjon og trening, men all bevegelse som fører til et energiforbruk utover hvilenivå. Selv litt fysisk aktivitet gir helsegevinst. 10 minutter ekstra bevegelse hver dag det som skal til for at halvparten av den voksne befolkningen oppfyller de nasjonale anbefalingene for fysisk aktivitet. Anbefalingen på 150 minutter i uka for voksne. For en stor andel av befolkningen kan anbefalingene oppsummeres slik. Beveg deg mer og oftere, og sitt mindre stille. At flere går, sykler og reiser kollektivt vil bidra til forbedret luftkvalitet, mindre støy og reduserte klimagassutslipp. Det også store helsegevinster ved en fysisk aktiv livsstil. Sykkel brukes både som et framkomstmiddel i hverdagen, til rekreasjon og opplevelser, og til trenings- og mosjonsaktiviteter. Enda det slik at over halvparten av Askers innbyggere bruker bilen til daglige gjøremål, og kun 4% sykler. Det derfor et stort potensial for økt sykling i Asker. Målet å doble antall som sykler, og at 3 av 4 barn skal velge å gå eller sykle til skolen. Det områder i Asker som mangler gang- og sykkelveier. Fysisk aktivitet i et bærekraftsperspektiv. Andelen av befolkningen som fysisk aktive påvirker samfunnets sosiale, miljømessige og økonomiske bærekraft positivt. Økt fysisk aktivitet i befolkningen en investering i flere og bedre leveår, grønn mobilitet, reduserte klimagassutslipp, demokrati og økt samfunnsdeltagelse. Arbeidet for økt fysisk aktivitet i befolkningen krever innsats på tvers av alle sektorer der både private, frivillige og offentlige aktører deltar. Hovedmålsettingen i friluftsliv, idrett og folkehelsepolitikken at en stor del av befolkningen driver jevnlig med fysisk aktivitet. Frivillige organisasjoner en viktig aktør i forbindelse med tilrettelegging av aktivitet der folk bor. Over 70% av organisasjonene i Asker opplever at kommunen tilrettelegger for frivillighet i kommunen, og en stor andel opplever samarbeidet som vellykket. Hele 98% av de spurte organisasjonene har et ønske om fremtidig samarbeid med kommunen.
Gjennom 24 medvirkningsmøter har vi nå kommet fram til 3 innsatsområder vi spesielt trenger å jobbe med for å få en aktiv befolkning i Asker. Innsatsområde 1 er helhetlig stedsutvikling. De viktigste tiltakene for å øke fysisk aktivitet i befolkningen er stedsutvikling, tilrettelegging for gange og sykkel, nærhet til natur- og nærmiljøanlegg, merkede stier og rundløyper, tilrettelagte tilbud for grupper med ulike behov og mer hverdagsaktivitet på skole og arbeidsplasser. Demografiske endringer med flere eldre, urbanisering, klimautfordringer, digitalisering og ny teknologi endrer hvordan vi må tilrettelegge samfunn og omgivelser slik at vi fremmer fysisk aktivitet. Når vi bygger tettere og reduserer behovet for å kjøre bil, må vi samtidig ivareta bolignære arealer og muligheter til lek og fysisk utfoldelse. Det må bli enklere og tryggere å ferdes til fots eller på sykkel, og å velge egentransport framfor bilbruk på korte turer. Samtidig er det nødvendig å legge bedre til rette for grupper som trenger ekstra tilpasning for å være fysisk aktive. Turstier brukes like mye av kvinner og menn og av alle samfunnslag. Skiltede stier rekrutterer nye og uerfarne turfolk og får flere ut på tur. Tettheten av friområder, turstier og rundturer i Asker varierer. Stier, løyper og turinformasjon er presentert på ulike kart og nettsider som ofte ikke utveksler informasjon seg imellom, slik at det kan se ut som stier og løyper ikke henger sammen. Det mangler sammenhengende hovedruter gjennom den nye kommunen på tvers av de gamle kommunegrensene. Asker kommune skal, i samarbeid med andre, videreutvikle infrastruktur for gjennomgående tur-, sykkel- og løypenett som binder boligområder, skoler, friområder og nærmiljøanlegg sammen, tilgjengelig innenfor 500 meter fra der folk bor. Barn tilbringer store deler av dagen i barnehagen og på skolen. Godt utformede uteområder i barnehager og på skoler gir muligheter for lek og fysisk aktivitet i tillegg til sosialt samvær, både i skoletid og i fritid. Det er viktig med god kompetanse om fysisk aktivitet hos ansatte, og at undervisningen bidrar til bevegelsesglede. Når barn opplever glede og mestring gjennom ulike fysiske aktiviteter inne og ute, får de også mange positive erfaringer som de kan ta med seg videre i livet. I planleggingen av uteområder for barnehager og skoler anbefales det bl.a. at det tas hensyn til naturelementer og variert terreng, mangfoldig bruk og tilgjengelighet for alle, og trafikksikre omgivelser. Uteområdene i barnehager og på skoler kan også være viktige aktivitetsarenaer og møteplasser i nærmiljøet. Samlokalisering av anlegg og aktiviteter for egenorganisert og organisert aktivitet i nærheten av lokalsenter, skole og kollektivtilbud er viktig. Asker kommune skal, i samarbeid med andre, utvikle møteplasser for fysisk aktivitet i alle tettstedene og ved skolene gjennom tidlig medvirkning i planprosesser. Vi skal tilrettelegge for fysisk aktivitet for alle gjennom universelt utformede anlegg med særlig fokus på rundløyper og møteplasser ved hvert tettsted. Vi skal ta miljø- og klimavennlige valg ved utvikling av anlegg for fysisk aktivitet, og vi skal prioritere nye anlegg i områder med lav dekning og aktivitetsformer som når bredt ut i befolkningen. Nær tilgang til muligheter i nærområdet er viktig for økt friluftsaktivitet. Som eksempel kan nevnes grøntområder, parker, 100-meterskoger og badeplasser. Asker kommune skal, i samarbeid med andre, sikre og videreutvikle areal for friluftsliv i nærmiljøene, med sammenhengende grønne og blå korridorer i balanse mellom vekst og vern. Temaplan for fysisk aktivitet, idrett og friluftsliv er ifølge forskning den viktigste planen for å fremme nærturtiltak, men det er avgjørende å få gjennomslag i økonomiplaner og sterk kobling til kommuneplanens arealdel. Sør i kommunen er 68% av ungdommene mindre fornøyde med kollektivtilbudet. Der er også 45% av ungdommene fornøyde med tilgang på idrettsanlegg.
I hele Asker totalt sett er kun 38% av ungdommene fornøyde med møteplasser. Ved å satse på fellesanlegg som dekker flere behov, gir man muligheter for egenorganisert aktivitet i nærheten av anlegg for organisert aktivitet, og skape møteplasser som er attraktive og tilgjengelige for alle innbyggere. Asker kommune skal, i samarbeid med flere aktører, utvikle framtidsrettede arenaer for egenorganisert aktivitet og friluftsliv. 32% av ungdom i Asker bruker mer enn 4 timer hver dag på skjerm. Mye av dette går til gaming. De ønsker seg et gamingtilbud i kombinasjon med andre aktiviteter. Samlokalisering av tilbud for ungdom vil derfor i mange tilfeller være en god løsning framfor å utvikle egne møteplasser bare for gaming og datakultur. Nå skal vi få høre hva ungdom i Asker tenker om møteplasser. Alle typer ungdommer kan passe inn, og kanskje en møteplass som er åpen på litt lengre tider av døgnet enn det vi er vant til. Et sånt sted, nesten en klubb, og så kunne man gå ut, sånn at det var en gressplen. Mm. Hva kan man gjøre på gressplen da? Man kan være ute og leke. Man kan spille slåball. Hva er forskjellen på dødball og slåball? Slåball, da løper du og ringer dødball, da dør du. Da hadde det vært en basketballbinge, liksom. Kanskje en skaterampe eller noe sånt. Hadde vært en plass med mye døker. Design ting på PC, som 3D-design eller andre ting. Klatrepark hadde vært veldig kult, med både zipline og sånt. Cosplay-eventer. Store glassdører, som man kunne bare sånn skyve opp, og så kunne man bare ha det litt mer åpent om sommeren og sånt da. Så man bare kunne gå inn og ut. Og skulle vært noen gaming inne, en PlayStation og noen andre spillkonsoler, og kanskje en eller to PC-er som man kunne spille på. Kanskje en fin utsikt og en benk. Det hadde vært nok. Innsatsområde 2 er alle i aktivitet. Det ser ut til at flere velger å drive egenorganisert trening og aktivitet, noe som skaper et stort behov for rom og steder som kan benyttes til spontan, selvorganisert fysisk aktivitet. Satsing på turstier, lysløyper, helsestudio og vekt- og styrkerom når store brukergrupper, og ikke minst gir det muligheter til å aktivisere den økende andelen eldre som forventes i tiden fremover. Sosioøkonomisk bakgrunn påvirker grad av deltakelse i fritidstilbud, frivillig arbeid og lokaldemokrati. Barrierer for deltakelse i organisert aktivitet er økonomi, utstyr, transport, informasjon og manglende mangfold i tilbudene til barn og unge. I samskaping og samarbeid med innbyggerne, frivilligheten, organisasjons- og næringslivet, grunneiere og private aktører skal Asker kommune utvikle og tilrettelegge for mer aktivitet hele året der folk bor, med særlig fokus på egenorganisert aktivitet. Vi skal investere i framtidsrettede, attraktive og tilgjengelige transportordninger for barn og unge til og fra skole- og fritidsaktiviteter, med særlig fokus på områder med lav kollektivdekning. I Asker står den organiserte idretten veldig sterkt. Hele 35.525 innbyggere er medlem i et idrettslag. Totalt har vi mer enn 90 idrettslag i Asker, og de aktive fordeler seg på mer enn 70 ulike idrettsgrener. Likevel er det 60% av innbyggerne som ikke er medlem av et idrettslag. 47% av ungdommene er aktive på egen hånd minst én gang i uka. Idretts- og friluftsorganisasjonen i Asker bidrar også i stor grad med inkludering og mangfold. Sammen med andre skal Asker kommune tilrettelegge for inkluderende aktiviteter for alle funksjonsnivåer, med særlig fokus på grupper som trenger tilpasset infrastruktur og tilrettelegging, inklusive eldre, slik at de kan ha et tilfredsstillende aktivitetsnivå hele året. Kommunen har mange virkemidler i ulike sektorer for å skape et mer aktivitetsvennlig samfunn, der alle, uavhengig av alder, kjønn, funksjonsnivå og sosial bakgrunn, gis mulighet til bevegelse og fysisk aktivitet. Det er viktig å fortsette arbeidet for et universelt utformet samfunn. Det vil ha særlig betydning for eldre mennesker,
og for mennesker med funksjonsnedsettelser. Det skal arbeides for et inkluderende aktivitetstilbud der alle kan delta uavhengig av ressurser, tilknytning til arbeidslivet, funksjonsnivå og kultur. Asker har god erfaring med tiltak som utlån av utstyr, åpne haller og AYA fritidskort, og modellen aktive lokalsamfunn i samarbeid med skole, lag og foreninger. Sammen med andre skal Asker kommune utvikle og gjøre tilgjengelige digitale plattformer for informasjon om tilbud for fysisk aktivitet. Nye trender for egenorganisert aktivitet dukker stadig opp, og unge er kanskje de som fortest fanger opp slike trender. Digitale plattformer, apper og gaming kombineres med fysisk aktivitet i for eksempel Pokémon Go, geocaching og stolpejakten. Andre eksempler på nye trender er parkour, tricking, gateidrett, street workout og longboarding. Asker kommune skal sammen med andre utvikle fremtidsrettede aktivitetstilbud med fokus på å fange opp nye trender og aktivitetsformer. Spesielt hos barn bør den fysiske aktiviteten være allsidig. Den bør påvirke kondisjon, muskelstyrke, fart, bevegelighet og koordinasjon. Gjennom aktiviteter som inne- og utelek, kroppsøving, idrett, friluftsliv og aktiv transport som gå- og sykling, kan barn og unge utfolde seg og utvikle seg. Regjeringens fritidserklæring sier at alle barn, uavhengig av foreldrenes sosiale og økonomiske situasjon, skal ha mulighet til å delta jevnlig i minst én organisert fritidsaktivitet sammen med andre. Egenorganiserte aktiviteter har stor vekst, og stadig flere ønsker å styre og organisere aktiviteten sin selv. Et mangfold i anlegg, aktiviteter og tidspunkter for å kunne trene på egne premisser blir viktig. Aktiviteten bør gi glede, sosialt fellesskap og mestring gjennom alle fire årstider. Asker kommune skal sammen med andre tilrettelegge for et gå- og sykkelvennlig samfunn gjennom utvikling av infrastruktur, kampanjer og holdningsskapende arbeid. Vi skal være pådriver for at flere arbeidsplasser tilrettelegger for økt fysisk aktivitet og aktiv transport. Og vi skal øke kompetansen og bevisstheten om viktigheten av fysisk aktivitet gjennom å tiltrekke oss kompetansemiljøer for fysisk aktivitet, idrett og friluftsliv. Vi skal bidra til at eldre mennesker kan leve aktive liv og bidra med sine erfaringer og ressurser til fellesskapet. Å sikre strøing om vinteren, god belysning og benker å hvile seg på underveis er tiltak som vil ha stor betydning for at eldre selv skal kunne gjennomføre reisen fra dørstokken hjemme og helt fram til turmålet. For å få flere eldre i aktivitet er det viktig med tilbud nær der de bor. Kort avstand til turstier og naturområder skaper mer aktivitet. I friluftsmeldingen er målet at alle skal ha tilgang på tursti eller turområde innen 500 meter fra egen bolig. Det er en vanlig misforståelse at begrepet aldersvennlig stedsutvikling handler om tiltak kun rettet mot eldre. Forskning og praktisk erfaring viser at det som er bra for eldre, sammenfaller godt med det som er bra for alle. Asker kommune skal, sammen med andre, tilby strukturerte opplegg for endring av levevaner, spesielt rettet mot fysisk aktivitet og sunne helsevalg. Og vi skal utvikle Asker som en attraktiv kommune for opplevelses- og aktivitetsbasert turisme gjennom en destinasjons- og arrangementsguide med særlig fokus på å fremme idrett, fysisk aktivitet og friluftsliv. Innsatsområde 3 er likeverdige vilkår. Innbyggernes forventninger til bedret tjenestetilbud i forbindelse med kommunesammenslåingen er størst innen kultur og idrett. Driftsutgifter for området kultur, hvor idrett inngår, viser utgangspunktet for harmoniseringsarbeidet. Tidligere Asker kunne vise til netto driftsutgifter per innbygger på ca. 3000 kroner, mot Hurums ca. 1000 kroner per innbygger og Røykens ca. 2000 kroner per innbygger. I tillegg er det store variasjoner når det kommer til tilskuddsordninger, eierskaps- og driftsmodeller for fysisk aktivitet, idrett og friluftsliv i den nye kommunen. Temaplanen skal inneholde en politisk vedtatt og oppdatert langsiktig plan for arbeidet med fysisk aktivitet og naturopplevelser i kommunen
som for eksempel utvikling av idretts-, frilufts- og nærmiljøanlegg. I tillegg til å være en politisk vedtatt temaplan, er den også et grunnlag for søknader om spillemidler til idretts-, friluftsliv- og nærmiljøanlegg. Spillemidler er deler av overskuddet til Norsk Tipping. Sammen med andre skal Asker kommune utarbeide retningslinjer for likeverdige tilskuddsordninger til drift, investering og aktivitet. Vi skal utarbeide retningslinjer for arenautleie, med fokus på å oppnå en helhetlig organisering med et kontaktpunkt for utleie i kommunen. Vi skal også kartlegge, utrede modeller og definere prinsipper for ulike investerings- og driftsmodeller, med fokus på å gi effektive løsninger for eier, driftsansvarlige og brukere, og redusere barrierer for deltakelse. Vi skal utvikle og prioritere anlegg i henhold til krav i spillemiddelordningen, og opprette stimuleringsordninger for etablering av arenaer for egenorganisert aktivitet. Vi skal aktivt benytte tilskuddsordninger for bygging av arenaer for fysisk aktivitet, idrett og friluftsliv. Nå har du hørt om temaplan for fysisk aktivitet, idrett og friluftsliv. Er det noe du mener burde vært annerledes i denne planen, så vil vi høre fra deg. Høringsperioden varer fram til 7. mai. Mer informasjon om hvordan finner du på høringstiden på Asker kommunes nettsider. Planen skal ferdigbehandles i juni i år. Tusen takk for oss.